Det här ska bli en genomgång av dissektionsmanualen för benfisk. Och det jag ska göra är att gå igenom de olika punkterna, de viktigaste punkterna. Slik att du får en ett bilde på vad det är som är viktigt att lägga märke till. Och få tips om hur du kan göra det. Och inte minst få se och sätta namn på strukturer. I dissektionen så starter vi med en översikt på av dyrets yttre morfologi. Och jeg følger da punktene i manualen. Og da starter vi hos den torskefisken her med å se på en av karaktertrekkene for torskefisk, nemlig skjeggtråden, som da er overstrødd med smaksreseptorer og følsomme reseptorer for bevegelse, som han bruker når han leter etter mat. Beinfisk er jo typisk med at de har da, finner som er strålefinner. Det betyr at de består av hud stivet opp med myke beinstråler, lepidotrichier. Vi har parede finner og mediale uparede finner. Vi har to parede finner hos torsk. Det er brystfinnene og bukfinnene. Men de sitter ikke bakpå her, de sitter foran her. Og det er spesielt. At bukfinnene sitter foran brystfinnene. Så har vi da disse uparede ryggfinnene og analfinnene og halefinnene. En annen ting som beinfisk er typisk for beinfisk, det er at de har gjellokk, og det har da å gjøre med ventilasjonsmekanismen deres. De pumper da, bruker gjellelokket i forbindelse med å pumpe vann over gjellene, og det kan de altså da gjøre når de står i ro. Og dette gjellelokket, eller operculum, det består da av en serie med bein, som du da kan kjenne ved å gni her, eller du kan ta en skalpell, og skjære bort huden og et tynt muskellag som ligger over her, skrape av og se hvordan flere bein utgjør den beinplata som er gjellelokket. For at gjellelokket og i ventilasjonsmekanismen da, skal kunne slutte tett inn mot kroppen, slik at det blir tett her når den skal svelge vann, altså han stenger her, og så svelger han, åpner munnen og svelger vann. Og så lukker han munnen, så presser han det ut, og da åpner det seg når han lukker munnen. Og så går det sånn. Da, for å klare det, så er det en sånn myk membran som er knyttet til gjellelokket, som heter for branchiostegalmembran. Så kan vi kjenne på kleitrum, som da er skulderbuen. Det er et bein som ledder opp imot ryggraden, og vi kjenner det ved å kjenne med fingeren langs den fremre delen av bukhula her. Da kjenner vi at det er et hardt bein under her. Det er kleitrum.
Og ut på kysten her så kaller de det for ørnebeinet. Det er ofte en del av fisken som vi også kan skjære bort når vi skal bruke den til mat. Mens andre synes at det er det beste biten på fisken. Så skal vi se på gattåpningen. Og da kommer vi jo inn på en spesialitet hos beinfisk. Vi, for det første så ser vi da at en stor åpning her, som da er anus, åpningen for tarmen, den ligger i retning anterior, foran, eller. Og så har vi da to mindre åpninger som sitter på en egen papille, bakenfor anus. Og det er da urogenitalpapillen, som både har gonopore, altså åpning for gonadene, og urinåpning, så åpning for, fra urinblæra. For å se det så må vi antagelig ta en titt under lupa. Av andre ting som vi kan observere på utsida av en beinfisk, det er sidelinjeorganet. Og hos torsk så ser vi den som en lysende stripe på siden, som starter helt bak ved halefinnen og går fremover til hodet. Og i tillegg til sidelinjeorganet så har også beinfisk hodelinjeorgan, som ikke er så lett å se, men som man kan jakte litt på. Muskulaturen, svømmemuskulaturen hos fisk, den er inndelt i en øvre og en nedre del, og som skilles fra hverandre ved et septum, et bindevevsdrag. Sidelinja følger denne skille mellom øvre og nedre muskulatur fram til cirka bukhula bunnet, hvor den avviker fra denne mediale septumet og går oppover mot ryggen og så fremover mot hodet. For å se på, få et inntrykk av at sidelinja er et organsystem, så kan vi da ta skalpellen og skjære ut en bit av det her, og legge det under i en liten skål, og putte det under stereolypa. Da vil vi være i stand til å se at sidelinja er et fullstendig nedsunket, en nedsunket kanal som har enkeltstående utløpere mot utsida. Så med jevne mellomrom så er det åpninger ned mot en kanal. Og nede i denne kanalen så sitter da mekanoreseptorer. Så kan vi da tenke litt på hvordan det her er oppbygd i forhold til hva det gjør. En annen ting som er typisk for beinfisk, det er da at de har skjell. Og for å ta en titt på disse skjellene, så kan vi skrape litt. Vi skraper bakfra og fremover, så merker vi med en gang at det er masse motstand her. Og vi får lett med oss en masse fine skjell. Så tar vi og plukker opp et eller to av disse skjellene. Og overfører dem til et objektglass.
legger på et dekklass, og vi har et preparat som vi kan ta med bort i lysmikroskopet. Der vil vi blant annet se på fordelingen av pigmentering på et skjell. Og vi vil også se at det er ringer, åringer, vekstsoner på det. Så kan vi ta en titt i munnen på fisken. Og det vi da skal legge merke til, det er tenner. Vi har tenner på kjevebua, selvfølgelig. Både oppe og nede. Men vi har også tenner oppe i ganen. Plata med tenner oppe i ganen. I fremre del. Og hvis man begynner å stikke fingrene inne her, så er det liksom ingen tvil om når man treffer på tenner. Det er... De er skarpe. Så har vi også svelgtenner i området omkring svelget. Og det får vi ikke til å se her. Vil jeg tro at vi ikke klarer. Men... Hvis vi da holder fisken sånn, og åpner, skaffer oss litt lys kanskje, og så ser vi ned, så ser vi svelgeåpningen, og så ser vi at opp på ryggsiden, så ser vi at det er noen tenner, og så kan vi liksom stikke fingeren ned der, og så kjenner vi, ja, det er tenner. Så ser vi nærmere på det, når vi har åpnet fisken og dissekert, så kan vi ta en ny titt på den. Ellers så ser vi at foran svelget og i munnhula så sitter da fire, ikke om de er borte å se det da, men det er da fire par med fire gjellebua, gjellebærende gjellebua. Og for å se på den enkelte gjellelamellen, så kan vi altså da klippe ut et segment av det her. Vi rett og slett... Det er litt hardt, altså. Klipper vi ut. En bit av det her. Får det opp i en skål med vann. Og så kan vi fortsette å dissekere på denne, findissekere. Slik at vi får ut, tar ut bare en 2-3 sekundær lamella her for eksempel, klipper jeg her, og så tar vi den videre under strellupa og kanskje til og med klipper av enkelt primærlamella og legger dem på et objektglass og prøver å se på det til og med i gjennomlysmikroskopet for å se på oppbyggingen nærmere. Da skal vi gå løs på den indre anatomien, og da skal vi inn i bukhula. For å bevare strukturene omkring gattåpningen, for å kunne se på dem i det mer detalj senere, og hjerterommet,
i det området her, så åpner vi bukhula forsiktig. Det vi gjør at vi lager et snitt. Inn i bukhula. Fram til en halv centimeter foran gattet. Og så klipper vi fram til mellom buggfinnene. Og så skjærer vi bare i huden fremover. Helt fram. Vi skjærer ikke helt gjennom det. Så går vi helt bak i bukhula, men da går vi rundt gattet. Så kjenner vi med saksa når vi helt bak. Og det gjør vi bare på den siden som vi skal legge fisk, som vi skal ligge opp. Så så skal vi prøve å adskille de to skulderbuene som da sitter festet sammen ventralt. Det betyr at vi må finne deres sammenslutningspunkt her. Og splitte det. Beit meg. Jævel. Der. Der. Nå har jeg skilt dem. Som dere sikkert hørte på lyden. Og det betyr at det er noe kan klipp bort hele bukhuleveggen her ved å klipp fra gjellelokket, som det står, fra gjellelokk til bakerst i bukhula. Og vi snitter mellom gjelle og skulderbue. Altså, her er gjellene, her er skulderbuen. Vi snitter opp her og opp. Der. Og så, nå kan vi legge et kutt som følger på en måte oversiden av bukhula, slik at vi kan fjerne hele den bukhuleveggen. Hele bukhula ligger nå eksponert med de indre organer. Samtidig som vi har klart å bevare hjertesekken som et isolert rom. Som dere ser, så holder jeg nå i en membran som skiller hjertehullrommet og hjertet som ligger her fra den bakenforliggende bukhula. Så på den måten så har denne hinna den samme rollen som mellomgulvet hos pattedyr. Ved å skille hjerterommet fra indre organer, innvollene, bukhula. Da
Så går man løs på å identifisere da indre organer. Det første vi kan se, det er da lever. Og levra, den har lober. Vi ser også at de indre organene, de er festet til hverandre med fine bindevevsdrag med senterie. Ikke minst så er da tarmen fullet opp ved hjelp av mesenteriet, og man kan rive litt, det går også bra. Man kan rive litt, men det skal man være litt forsiktig med da. Men det går bra det, og så klippe litt i tillegg. Tilbake til levra. På den ene loben så sitter en grønn galleblære. Og da kan vi kanskje ta bort den fullstendig. Det var den. Med galleblæra og lober. I tilknytning til fordøyelseskanalen så leter vi jo ofte etter bukspyttkjertelen, pankreas. Hos fisk så er det et diffust organ som ikke er lett å se for seg selv. Hos fisk så sitter det for eksempel spredt inne mellom disse blindkanalene. Pyloric caeca. Som da er blindsekker knyttet til starten på sitt som en krans rundt starten på tinntarmen, og er da et system som skaper økt overflate for fiskens fordelelse. Fisken har et veldig kort svelg, som da går over i en magesekk, og en tarm som er differensiert, lite differensiert og relativt kort, med da disse typiske pyloric caeca. Vi skjønner at det er gonada ved at det ligger som en streng opp imot taket i bukhula, altså opp imot svømmeblæra, på hver side. Vi ser det også. Her ligger det en sånn streng. Da ser vi begge to. Og vi ser at de går og fester seg inn i retning av urogenitalpapillen. Og det her er antagelig en hufisk, og det er restene av rognsekkene vi ser her. Hjertet ligger da i et eget rom. Og her ser vi at det har gått hull på hjerteposen. Og vi da utvider det hullet. Og blottlegger hjertet. Og klipper det da ut. Da klipper vi mesenteriet forsiktig. Det er veldig fint å ta tak i denne hvite strukturen her. Den er kraftig. Så klipper vi rikelig omkring her for å få med mest mulig av sinus venosus. Hvis mulig, så kan vi da gå inn her og se etter ventralaortaen.
og dens avgreninger til, jeg vet ikke om du har, hvis de får til å zoome skikkelig inn her nå, skal jeg peke på ventralaorta, den forsvinner inn her, ser du den? Svømmeblæra er merkelig nok intakt. Og det vi da kan gjøre er å snitte den opp og se på, for det første, det indre av svømmeblæra. Skal vi bare løsne litt forsiktig på gonadene her? Eller legge dem... Kanskje jeg får til å legge dem ut. Sånn. Legg dem ut. Før vi går videre med å klippe opp her. Ventralt. I svømmeblæreveggen så dukker det opp et område som er rødfarvet, og det er gasskjertelen. Det er dette området hvor fisken skiller gass ut i svømmeblæra for å regulere trykket. Ser vi opp imot bukhuletaket, så dukker det frem et rødt vev som ligger langs ryggraden, og det er nyrene. Og nyrene, de da består jo av nyretubuli, som har da utførselskanaler som samler seg i en urinleder. Og det er et nyre på hver side. Det betyr at vi har to urinledere som da fører urin bakover. Og som da til slutt møtes i en urinblære som da skal befinne seg i området baki her. Men hos en saltvannsfisk, så er ikke den veldig fremtredende. Og det kan dere jo tenke litt på. Men med litt fantasi, så går det også an å tenke seg da, hvordan disse to urinlederne kommer opp her, og går i dette bindevevsdraget her, og finn da sammen med de to gonadene veien ut til urogenitalpapillen her. Og da kommer vi inn på dette spesielle med beinfisk og gonadene. Vi ser nå til vår forbløffelse altså at fisken har gonader med direkte kanal ut. Egen kanalsystem rett ut. Huden er veldig hard å trenge gjennom, fordi at det er beinplater i huden. Skjellene er jo da rett og slett bein. Så hvis vi klipper fri et område, så blir det en utfordring å få til å løsne huden. Hvis vi drar i huden, samtidig som vi snitter tett oppunder, skal det være mulig å få til noe. Og
Og det vi da ser at muskulaturen da delt i en øvre og en nedre muskulatur. Og vi ser også at det dukker opp et litt sånn farvet drag langs sidelinja. Og det har ingenting med sidelinjeorganet å gjøre. Det rett og slett en annen type muskulatur som har farve. Og det den muskulaturen som vi kaller for rød muskulatur. Og det den muskulaturen som fisken bruker når den driver og svømmer rolig av gårde. Eller bare gjør små bevegelser. Altså stort sett når den svømmer. Den svære, hvite muskulaturen som ligger rundt her, den bruker den bare når den skal gjøre en kraftig bevegelse. Eller svømme fort. Og det skyldes altså at hvit og rød muskulatur har forskjellige egenskaper. For eksempel når det gjelder styrke, utholdenhet. Så kan vi også ta en titt på ryggraden. Vi er rett og slett å skjære av. Og så kan du se på ryggraden. Finn ut hva som opp og ned. Kjenn igjen, i og med at dette tatt i den bakre delen av fisken, så skal det både være hemalbue og neuralbue, og se etter kinnetegnene. Her har vi da snittet gjennom halen på torsken, og vi bruker det til å se på oppbygging og organisering av ryggraden. Vi ser da hvordan vi har sentrum med notokorden. Vi har da en dorsal neuralbue med ryggnerven omgitt av beinbuen. Og vi har en ventral hemalbue med blodåra. Vi legger også merke til muskulaturen i det snittet her. Vi ser at vi har en bilateral organisering med en øvre og en nedre muskulatur, adskilt med et bindevevsseptum. Og det er langs den akkurat på utsida av den bindevevsseptumet her, at vi finner sidelinjekanalen, som vi ser der. Og at sidelinja der, det ser vi ved at hvis vi snur fisken, så ser vi linja, den lyse linja. Da skal vi ta en titt på hodet med hjerne og sanseorganer. Og det første vi ser på, det er neseåpningene. Det sitter to neseåpninger på hver side, og dem skal dere ta en titt på i stereolupa, hvordan disse to åpningene er organisert på en slik måte at vannet ledes inn i den øverste og går ut av den nederste. Et gjennomstrømningssystem, hvor vi da skal åpne det rommet som ligger under her, altså luktehula som ligger under her, og ta en titt på epitelet, luktepitelet, som da er organisert på en slik måte at det gir stor overflate for det vannet som strømmer over. Og på den overflata så sitter da reseptorer. Snittet bare forsiktig i huden. Og så dukker det opp da disse to åpningene. Og så må jeg
da tar jeg en liten titt for å se hvor mye vi ser nå. Og nede i det rommet så antyder vi, så ser vi antydningen til lameller. I hvert fall i det ene. Inn i hodet. Så kan det være en fordel å jobbe med hodet isolert. Slik at de får til å sette godt fast på isoporplata. Og da kan vi jo... vi kan også ta bort underkjeven. Med gjellebua oppe i ganetaket, eller her starter svelget, så ser vi da det ligger sånne puter med tenner på svelgplata. Ok, dette preparatet, det kan vi nå da sette litt bedre fast. Og kan vi da starte på arbeidet med å blottlegge gjerne hodeskallen, skalletaket. Men først så skal vi da bort med en del muskulatur, som vi da vel skjærer bort. Gjør vi så godt vi kan for å... blottlegge skalletaket. Ok. Okay. Det som er det fine med å skrape bort godt, slik at man faktisk ser ned på selve skalletaket, det er at man faktisk kan se ting gjennom skalletaket. Nå tar vi beinsaksa. Dette er liksom kutteren, mens det her er liksom en beinplukker. Det er en sånn en hulsaks som vi kan som ikke skjær, men bare skjær når du biter. Det betyr at du kan føre den her ganske trygt inn mellom strukturer, og så vil den da bare bite der. Så vi nå fører vi den inn under hodeskallen. Jeg kjenner jo, nå er jeg nede på hodeskallen, så nå kan jeg liksom finne bakenden her, bakplata, eller der det er brudd også. Der. Og så plukker jeg faktisk bort bit for bit. Skalletaket. Klippe meg fremover, så vi får etter hvert blottlagt hjernen. Og vi lenger fremover. Da starter vi med, vi tar det først, først gir vi et overblikk. Det er kanskje, og det er da vi skal være i stand til å gjøre, sånn,
som minimum, det da å kjenne igjen de viktigste delene av hjernen. Altså, de har jo en... Det er mulig da å se disse to tynne trådene som kommer forfra, og går inn på de to fremre delene av hjernen her. Det er de to luktenervene som kommer fra neseområdene her, og som går inn da på disse to store, altså fremtredende delene av framhjernen til fisken, luktelobene. Så har du da to store lober her, som da er synsloba. Og fremdeles litt gjemt, kanskje. Ta bort litt mer. Er da en Det her er da cerebellum. Lillehjernen, som vi ser er upara, det er én struktur, og den ligger bretta over. Den starter her, men så er den liksom lagt bakover bakhjernen. Og her starter da ryggnerven. Så vi ser at vi kan legge den bakover sånn. Og vi ser at den er ganske stor. Synsloben er stor. Lukteloben er stor. Og det sier da noen ting om altså, syn og hørsel er stor, og det sier noen ting om hvilke organ som er viktige for fisken. Så her kan man da fortsette å dissekere, og det er flere spennende ting å se på her. Vi kan for eksempel prøve å få ut hele hjernen intakt, også med det som er på undersiden, se på synsnervekryssingen og så videre og så videre. På høyde med lillehjernen, her, i veggen på siden, så skal vi finne da sakkulus, som da er et av rommene i det indre øret, hvor vi finner otolittorganet, eller ørestein hos fisken. Og det kan vi da finne ved å skjære, eller klippe oss nedover i det området. Og der ligger den. En stor hvit stein. Den er forbløffende stor. Det er også mulig å gjøre observasjoner videre fra disse rommene her mot de buegangene. Det er altså med utgangspunkt i de rommene som du finner her, så vil du faktisk kunne se utførselskanaler her til buegangene. Skal vi se på øyet? Hvordan får vi ut øyet? Vel? Vi klipper litt rundt. Så hva er det som da er interessant å se på øyet? Tja. Hva med alle disse musklene som
som styrer øyet. Altså vi har, hvis du ser her, altså mange enkeltmuskler, små muskler, mange av dem, som driver da og styrer, som styrer øyet i, da, i denne sokkelen. Vi ser synsnerven som forlater øyet her. Og det vi vet om øyet, det er jo at lyset kommer inn her og projiserer bak på en vegg, som da er den bakveggen her. Og vi har da en oppbygging av, av det her, som på en måte ligner litt på et kamera, ved at lyset kommer inn, brytes gjennom en linse og fokuseres. Hvis vi nå klipper opp øyet, så vil vi for eksempel i, kunne, altså vi går inn gjennom, vi kan klippe hull på hornhinna her. Klippe hull på den, så vi kommer inn i det rommet som er foran linsa. Åpner vi det rommet, og så tar vi ut linsa. Linsa. Og da står vi igjen med en sekk, som vi da kan prøve å klippe opp. Og hvis vi klipper den opp på en sånn måte at vi får til å brette den ut, la oss si at vi legger et snitt ut i hvert, i fire retninger. Tre, fire. Så skal vi nå ha et preparat her som viser oss bakveggen på øyet, det indre av øyet, som da er retina.